time, so it's no problem with communication. Så det var feiring. Så har vi disse her nå, mørke fiskere som er her, med kvitbein stripe på. Det sei, lett å kjenne. The dark fish with white straight lateral line. That's the cold fish. Coldly. Køler og senaks. Her har vi noen brune fisker med litt sånn tjukk mage og skjegg på haka. Den kjenner vi i hvert fall godt her i Norge, det er jo torsk. Selv om det ikke bare er torsker som har skjegg på haka, det er alle fisker. This brown, big belly, one normal fish like this one. That's the cod, here's a small one. Dorsk or caviar. Så disse her noen flate diskene i forskjellige størrelser, det er beitene våre. Vi har en der oppe, vi har en der. Her er lita i overdykken. Den største har jeg ikke sett enda. Her kommer den ganske store. Så this is the halibut, this one. Halibut. Og så har vi laks som kommer her. Here's the Atlantic salmon. Atlantische Lachs. Her en lyr, fisk som ligner litt på seg, høyre. Der har vi en av her en av dem. This is pollock. Pollock og steinkøle. Her kommer en skap. Den vanligste skapet langs norske kysten, det er piggskapet. Here's the most common ray species along the Norwegian coast. This is the thornback ray. Nagel på hoften i Deutsch. It's difficult to say. Det er haj jo i dag denne. Vi har ikke sett noen av den ord, men her er Pico. Skal si fra hvis du ser den. Her har vi Pico. Oppe til høyre svømmer den bakover i taket. Here's the spiny dog shark going down. Dornhaj. Denne patantarastanken, det er en åpen tank. Det er ikke taket over tanken. Så her er det naturlig lys. Og det gjør at det vokser bra med tara i tanken her. Nå på våren så begynner tara å vokse opp igjen. Her kommer litt sola litt i gang. This is an open tank. There's no roof, if you see the sun is coming. And the kelp that grows in this tank, this is real kelp, there's no fake kelp in this tank. So. There we go. Are we some time? Are we what they're doing? Her kommer en fisk med flekk på siden, helt inntil her nå. Den er også skjegg, sånn som torsken. Dette her er huset. The one with the distinct blotch above the pectoral fin. That's the haddock. Shellfish. The fish in fish and chips. Thank you.
matlista på din diaré er ganske slapp. Selv om det var ikke så ille i dag, men grunnen til at det er dårlig matlista, det er for at vi er i gytetida til fisken. Det er nå jeg skal lage fiskeverger, så nå gytes det i tanken her. Og det er særlig seien som holder på nå, og så har torsken også så vidt begynt. The appetite at this time of year is normally quite low because we are in the middle of the spawning season for most of the species. So, for instance, the coaling, this one, they spawn at this time. And actually you can see spawning activity during the day and even during the feeding show you can see them.